Ordfører Arne Christian Moen alt annet enn fornøyd med innsigelsene som nå kommet på Kajano sitt byggeprosjekt ved Smeasundet. Jeg liker jo aldri innsigelser på noe vi har jobbet så grundig gjennom og hatt i Haugesund enstemmig og nesten enstemmig fylke om at dette vil være en viktig verdi for byfornyelsen. Og ikke minst at det ikke står noe om verdiene vi ser ved å få dette til. Dette er jo noe som vi har vurdert før vi vedtok dette i kommunestyret eller bystyret. Og dette er også noe som vi har diskutert med våre fylkespolitikere, som kom til samme konklusjon som oss. At verdien av å få look-alike, moderne bygg som ligner på sjøhus i sin moderne arkitektur, er en god erstatning. I tillegg til de opprinnelige sjøhusene vi allerede har vernet, og kanskje også hvor flere vi kommer til å verne i byen i dag. Som Haugesunds Avis forteller i dag, mener Riksantikvaren at sjøhusene ved Scandic har vesentlig regional interesse, og mener en riving vil være i konflikt med nasjonale interesser. Moen mener imidlertid argumentene for å bygge er større. Blant annet vi vil kunne få en nedgang til kaien som er universell utformet, som vi ikke har i dag. Og vi får en sammenhengende grønn zone fra vedallmenningen og ned til dette nye østre området for Kajano eller Lille Maritim, som kan bli et sted å møtes i Haugesund, i tillegg til verdien av å få kontorlokaler, moderne kontorlokaler i sentrum. Ideelt sett så skal man jo verne alt for å ta vare på historien og arkitekturen i de forskjellige epokene. Men hvis du skal ha en byfornyelse, så må man ofre noe. Og da må man se på hva er viktigst. Og vi har jo tidligere i Haugesund prioritert Vibrandsøy med sine tversgående sjøhus som er rehabilitert og pusset opp til standard som tåler mange år, som også var i ferd med å rase ut som flere andre sjøhus er. Kajano ønsker ikke å uttale seg om saken akkurat nå, men avvente videre behandling. Nå blir det forhandlingsmøte mellom Riksantikvaren og kommunen. Riksantikvaren inviterer til et møte, dialog med Haugesund kommune, og der vil vi stille opp og toppe laget, så det heter, med kommunedirektør og ordfører, hvor vi får lagt fram vårt syn på saken.